farmor var en av mine beste venner her I livet, og hun elsket Hedda Gabler. Nei, Hedda en jævla mystisk person da. Ekstremt troverdig karakter, synes jeg. Og et menneske som uhyre interessant. Man undrer jo på hva det som får henne til å gjøre de valgene hun gjør. Folk faller fort for å dømme og liksom fintliggjøre henne. Det er jo deilig når mennesker ikke passer inn I et eller annet system. Konflikten mellom det å gjøre det som forventet av en, og det å gjøre totalt opprør. Og vi andre vi må jo nesten bare være med på reisa da, så jeg sånn... føler oss kjip og trist om det, jeg vet da faen. Ja, hei. Alle som her, live, I pandemiens siste fase får vi håpe. Og til dere som sitter hjemme på hjemmekontor og tenker at flat skjerm livet. Det et spørsmål der, Hedda Gabler, et vanlig menneske. Jeg heter Arne og sjef på Riksteatret og skal ønske det her vakre panelet velkommen, og dere også. Men det vanlige mennesket finnes det. Hvor vanlig må man være for å kunne være vanlig? Det masse spørsmål her som kan besvares på ulike måter. Så Inger Merete Hobbelstad, gratulerer med artig ny jobb sikkert, og du tar over herfra og presenterer og bare kjører på. Vi lurer på hva det vanlige mennesket. Tusen takk for det. Takk. Og det jo ikke minst så strålende hyggelig å se at så mange lurer på akkurat det. Hva et vanlig menneske, og kan da denne fascinerende, mystiske, litt sånn glatte, alltid unnslippende Hedda Gabler, kan hun plasseres inn I denne kategorien? Vi skal prøve å svare på dette og andre spørsmål, kanskje med nye spørsmål mer enn konkrete svar. Men jeg har da med meg et formidabelt panel her for å prøve å grave litt I mysteriet Hedda Gabler. Vi har regissør Fredrik Longva, som står bak den nye oppsetningen av Hedda Gabler. Vi har forfatter Vigdis Hjort og filosof og psykolog Ole Jakob Madsen. Og ja, for all del. Og noe av det som vi snakket om det litt her før vi gikk inn, at noe av det som litt interessant med klassikerne at vi har jo et punkt der vi møter dem for første gang, hvis man et menneske som litt sånn gammelmodig anlagt og interessert I sånne ting. Og så det stykker som man møter igjen ved forskjellige punkter I livet. Så jeg egentlig lyst til å begynne med å spørre dere alle tre, hva var deres første møte med Hedda Gabler, og hvordan var det møtet? Kan du begynne med deg? Ja. Jeg tror nok mitt første møte med Hedda Gabler var på videregående. Og jeg husker henne egentlig, hvis jeg skal være ærlig da, så husker jeg henne mest som en ganske gæren dame med pistoler. og det har forandret seg litt nå siden da. Men jeg hadde en sånn oppdagelse på en måte av Ibsen når jeg gikk på videregående. Fordi jeg var liksom voksenteater på en måte. Så jeg hadde holdt på masse med barneteater og, siden jeg var liten. Og når jeg da begynte på dramalinja, så var det så stort. Så jeg så blant annet en oppsetning av Jon Gabriel Borkmann, som på Nationalteatret regi Sebastian Hartmann, som på en måte åpnet opp en sånn her verden for meg. Og jeg tenkte at det på en måte var Ibsen på mange måter. Og Ibsen jo egentlig, han gjorde jo veldig mye med Ibsen da. Så jeg hadde en sånn ungdomstid der hvor jeg oppdaget noen av verkene. Ikke helt Hedda Gabler, vil jeg si helt, men mest at jeg skjønte at hun var det et eller annet gærent. Men går det bare å spørre hva det var du oppdaget ved Ibsen? Altså, da Hartmanns slappløs denne galsen, jeg husker den forestillingen godt, men hva var det du så som du tenkte at var Ibsen som du ikke hadde sett før? Nei, det var jo på en måte egentlig liksom det første jeg kan huske å ha sett av Ibsen. Så det ganske sånn spesiell inngang til å se et Ibsen-stykke. Mm. Fordi det så voldsomt og nettopp... han brukte hele maskineriet. Så jeg tror også det ble en veldig stor sånn... det at jeg regissør nå da, at det har liksom hatt en påvirkning. Liksom det der, det så mye teater kan være? Og så ble på en måte Ibsen med på liksom, å fortelle at det også så stort på et vis da. Mm. Så jeg tror at liksom, det var det handlet om da. Mm. Og så det klart at når du da kommer tilbake igjen til Ibsen nå, og sitter med det nå, og jobber med det, sånn som vi gjør nå, så oppdager man jo helt andre kvaliteter da, I verket. Mm.
Vigdis, for deg? Jeg er vel en av de som ikke hadde glede av Ibsen fordi at han ble liksom drept på, i løpet av skoletid og gymnas og sånn, og ikke forholdt meg til det. Men da jeg var i slutten av 20-årene og gift og hadde tre barn, så var jeg på Nationaltheater og så Bergmans, Ingmar Bergmans oppsetning av Nora, eller Et dukkehjem, med Pernille August i hovedrollen. Og det var bare var rett hjemme å skille seg, liksom. Og, bare veldig, og Pernille August som er en veldig vital, ikke sant? Så det var, men Hedda har jeg nok ikke hatt sånt stort forhold til. Men når jeg da i forbindelse med et Ibsen-prosjekt lese skulle velge et stykke jeg skulle liksom skrive en parafrase over, så, og jeg leste Hedda Nøye, så ble jeg veldig liksom, opptatt av det stykket. Og på en måte kjenner, jeg tenker faktisk at det er et mer realistisk stykke enn Et dukkehjem. Fordi det å kjenne seg kvalt av tilværelsen og tilhøre småtingsskuffen, og at alle vyer, alt drømmene dine, alt blir bare inn i det konvensjonelle, sånn, jeg orker ikke puste. Den følelsen er nok mer alminnelig for vanlige folk enn det at man på et døgn forstår at liksom det som Nora forstår i løpet av et døgn, så vokser hun så mye og blir eksistensialist, ikke sant? Det er jo egentlig idealistisk, mens Hedda er realistisk, sånn jeg tenker på det. Jeg har på følelsen at vi kommer til å komme godt tilbake den følelsen av å bli kvalt og være i den skuffen der de små tingene er. Men Ole Jakob, hvor begynte det? Du og Hedda, hvor begynte det? Jeg tror det var som ung student, så tror jeg bestemte meg at nå var det på tide å lese alle Ibsens skuespill. Altså, jeg satt liksom hjemme på Hybern i Bergen med sånn firebindsverk. Jeg tror ikke jeg kom meg gjennom alle, men Hedda Gabler husker jeg leste. Men jeg tror også så var det også en oppsetning på Nasjonale Scene, tror jeg, rundt da, som jeg også så. Men jeg må innrømme at jeg fikk ikke så mye ut av henne. Jeg ble mer grepet av andre stykker, og jeg tror det også jeg sa til deg at jeg refererte faktisk til Hedda Gabler under doktorgradsdisputasen min for 10 år siden. Men da uten å referere til hovedpersonen, da var det jeg var mest opptatt av denne kappestriden mellom Jørgen Tøssemann og Eivind Lert Løveborg om denne professorstillingen. Jeg var selv da stipendiat. Så hadde jo kanskje en slags instrumentell interesse, da. Men jeg synes også det var interessant at de kanskje representerte to ulike akademikertyper, da, og vurderte liksom å skrive en liksom, tenkte liksom morsom artikkel om tellekantsystem, og at Eivind Lert Løveborg aldri ville hatt noen sjanser da, i dagens akademia. Og så tror jeg følte kanskje jeg ga opp Hedda Gabler også etter at jeg så en oppsetning på Nationaltheatret her i Oslo i 2011-12, kan det ha vært det. Følte det ga meg liksom ikke så mye. Men så det var egentlig først nå hvor jeg måtte lese stykket på nytt da vi fikk den henvendelsen her, hvor jeg følte at hun åpnet seg opp, og jeg følte også at jeg fikk mye mer empati med henne da. Så jeg kjenner meg også veldig enig der at kanskje vi projiserer ulike ting i ulike perioder av livet når vi leser stykkene, og første gang jeg leste så var jeg jo, skal jeg si, ung student, mens nå er jeg liksom trebarnsfar, bor i Moss, har stasjonsvogn og hund. Det er kanskje noe med den der innestengtheten også, som jeg kan, kanskje er litt avslørende det jeg sier nå, men som jeg på en måte kan kjenne meg en del mer igjen i da, og liksom denne småborgerligheten på en måte. Mm. Og apropos det innestengte, Fredrik, vi er i begynnelsen av stykket av Hedda Gabler. Hun har nettopp kommet hjem fra bryllupsreise, og hun har det ikke bra. Hvor er hun i livet, slik du ser det i din forestilling, og hvorfor har hun det ikke bra? Man kan på en måte dele i to lag da, hva skjer på det ytre planet, og hva skjer på det indre. Og det er på en måte hun står på en måte i en total motsetning. Altså i det ytre verden så ser hun ut til å endelig på en måte, nå er på en måte målet nådd. Nå kan vi leve livet sånn som det skal leves. Vi har giftet oss, vi har vært på en bryllupsreise, vi har kjøpt en villa, og det er jo liksom, råflott. Og han er lovet en veldig god stilling som professor. Og hun er jo da mest sannsynlig gravid. Så nå er det på en måte veien er satt, så man liksom får et bilde av dette parret nå som skal gå ut i verden, og liksom, nå er fremtiden der, endelig. Og så tror jeg inni Hedda så, i hvert fall foreløpig, så er det på en måte egentlig det helt motsatte. Det er som om på en måte det som skulle være starten på livet kjennes på mange måter ut som slutten på livet. Så jeg opplever liksom at hun står i en slags sånn fremtidsløs situasjon, hvor det egentlig ikke er noe, liksom, hun aner ikke egentlig. Og det er liksom vanskelig å forestille oss, tror jeg, spesielt med hovedpersoner, for vi er vant til at de er veldig sånn
løsningsorienterte og vitale, drevne av større visjoner, har prosjekter. Men hun er på en måte helt sånn, hvor skal jeg gå? Og det er ikke bare fordi hun også føler seg på en måte hindret av litt, eller at disse tingene hun har gjort er å følge kanskje noen konvensjoner som hun egentlig ikke tror på. Men det er også inni henne at hun kan bebreide seg selv, tror jeg. Fordi hun har også ikke helt våget å på en måte ta noen reelle skritt, og på en måte bare endt opp der. Så jeg tror at en ting er det der å stå i et liv som, oi, nå står jeg i et liv som jeg ikke ville leve. Men det kan være enda hardere på en måte også kritisere og herje med seg selv, da, inni seg. Og på en eller annen måte, at hun, selv om hun ikke liksom, kanskje vil vedkjenne det, så tror jeg hun også har en ganske hard kritikk mot seg selv, da, inni den starten der. Fordi det er jo også et valg hun har, eller mange valg hun har tatt. Kanskje først og fremst av frykt enn noe annet, da. Altså, det er jo alltid sånn når man snakker om Hedda Gabler og Ibsen, at man har det med å tenke at vi vet jo alle, ikke sant? Vi har jo alle sett Hedda Gabler, vi vet alle hvordan det går. Men altså, for de som da ikke har kjent, så kan vi jo si at denne bryllupsreisen er jo da når Hedda Gabler, som egentlig ikke heter Gabler lenger, hun heter det fordi hennes far, generalen, het Gabler, når hun da giftet seg med denne litt snusfornuftige, milde akademikeren Jørgen Tessmann, og heter da Hedda Tessmann, og føler seg jo på ingen måte som noen Hedda Tessmann, må man vel kunne si. Og det er jo egentlig dere alle, altså jeg tenker litt sånn, altså i alle disse stykkene så er det et ganske lite persongalleri, ikke sant? Det er sånne små kammerspill med litt sånn rene relasjoner. Men du får likevel følelsen når du leser Hedda Gabler at det er ikke så stort miljø rundt henne. At hun går liksom og prøver å albue seg, men det er liksom, det er små, det er et relativt få mennesker hun omgås som hun har rundt seg. Eller hva tenker du om det? Hva slags sted, hva slags oppgivelser er det hun går rundt og er frustrert i da, eller over? Jeg kan godt si at helt i begynnelsen, så i første akt, så kommer jo da, det er litt interessant, for den moren til Hedda Gabler nevnes ikke, heller ikke moren til Jørgen Tessmann, men begge fedrene nevnes. For han er oppdratt, han er vokst opp sammen med to tanter. Men på begynnelsen, etter denne bryllupsreisen, så kommer da en av tantene og sier, Jørgen, se hva jeg har til deg. Og så er det hans broderte tøfler. Og så sier Jørgen Tessmann, å, mine broderte tøfler, som jeg har savnet dem under reisen. Og da ser man liksom for seg hva slags bryllupsreise det har vært snakk om når han har savnet tøflene sine. Liksom. Men jeg tenker også at det er et trangt og småborgerlig miljø, men jeg synes jo også at det, som så veldig mange av stykkene til Ibsen, så viser det hvordan det enkeltmenneskets problematikk er uløselig forbundet med det samfunn de lever i. Og jeg tenker på meg Hedda Gabler som et intelligent, ressurssterkt, energisk, talentfullt menneske. Men hva gjør hun som gift? Altså, det er jo ingen oppgave. Veldedighet, da. Altså, det er, at intelligente kvinner gikk til grunne under de vilkår som rådet for dem i 1855, det er ikke underlig at de gikk på veggen eller ble gærne, eller skal forholde seg til disse tantene og broderte tøfler. Det er liksom det som, også på et tidspunkt så sier da denne Brack, men er det ingenting du kan tenke deg? Og det eneste hun kommer på å si da, det er, kanskje Tessmann kunne bli statsminister. Og det er bare sånn, ingen statsminister vil noensinne han bli det. Men at det viser kvinners vilkår var dritvanskelig på den tiden. Ja, jeg tenker også at noe av det geniale med stykket er at det er liksom så mange, altså det er mye, det er liksom som en godtepose eller et overflødighetsord da, av lidelse. Og at det er liksom noe for den sosiologisk interesserte, den psykologisk interesserte, den filosofisk interesserte. Så for meg så er det liksom en sånn nøkkelpassasje som dere var inne om nå, hvor hun sier at det er disse tarvelige vilkår jeg har kommet inn i. Og det kan jo forstås både sånn rent fysisk, altså, og som en kommentar om ekteskapet, men det kan også forstås mer sånn, skal jeg si, idehistorisk. Da. Altså, tarvelig kan jo både bety noe fatterslig, men det kan også bety en slags mangel på ære, eller noen sånne ting. Og så sier da Brack til henne at han tror ikke det er det som er grunnen. Han tror at det er det at hun aldri har blitt utsatt for noe vekkende. Og så viser det at han da tenker på kanskje det å bli mor som noe vekkende, men det peker jo utover noe større enn heller selv. Da. Og så sier hun jo også dette her i den samme passasjen at mange ganger synes jeg bare anlegg til en eneste ting i verden, det er å kjede livet av meg.
kjedsomheten kan jo selvfølgelig, altså, vi kan jo sympatisere med denne bryllupsreisen, hvor han liksom bare driver med disse utklippene sine over den husfliden i middelalderen Barant, eller ja, hvor det er. Da. Men jeg tenker også at det er et sånt liksom fransk motord som var liksom populært på 1800-tallet, og dette med anoui, altså som er nesten gått litt ut av dagligtalen i dag, men som kanskje ikke bare betydde en sånn situasjonell kjedsomhet, men det var også en type sånn tretthet ved verden. Da. Altså en sånn skuffelse etter den franske revolusjonen, kanskje en sånn der følelse i borgerskapet da, om at verden ikke hadde noe mening, at det liksom løftet da, om at lykken skulle komme ned på jorden, da, ikke er blitt helt innfridd. Og så har man ikke lenger liksom, Gud å søke trøst ved. Da. Så det er jo, jeg tenker jo også at Ibsen knytter det an til noen sånn type historiske ideer her også, da, som er i omløp hvis man er villig til å lese det som det. Da. Så det følte jeg var veldig sånn, åpnende for meg. For frem til da så hadde jeg tenkt liksom, sånn at ja, kanskje senere på psykologistudiet så vil vi høre om kanskje liksom kvinnelige psykopater eller noen sånne ting, at det vil liksom det som være nøkkelen da. Hedda Gabler ses jo ofte i forbindelse med Nietzsche, og så mange trekker jo inn den lengselen etter det som er større potensial i mennesket som ikke blir innfridd, den der tanken om at man kan strekke seg ut over seg selv da, på en måte. Hva tenker du om det? Dette er jo innenfor ditt... Det har blitt skrevet mange sånne akademiske artikler hvor man prøver å fortolke både med Kierkegaard og Nietzsche da, men jeg tenker jo at Nietzsche passer veldig godt. Så vidt jeg kunne skjønne, så er det liksom uenighet av hvor godt Ibsen egentlig kjente til Nietzsche. Da. Men hvis det hadde vært en sånn avisdebatt da, som pågikk i flere måneder mellom Georg Brandes og Harald Høfting, en sånn dansk filosofiprofessor, da, om Nietzsches etikk. Da. Så det man rett i perioden før Ibsen skrev Hedda Gabler. Da. Men jeg tenker det er mange ting som passer godt inn, da, hvor man kanskje kan liksom også ses på Heddas problematikk som en sånn type nihilismeproblematikk. Så hvis jeg skal bare si noe sånn veldig kort, da, så vil jo kanskje mange forbinde Nietzsche med dette liksom begrepet om Gud er død, ikke sant? Som ofte blir liksom misforstått. For det egentlig betyr, eller som han er opptatt av, er jo det at Gud har egentlig alltid vært død. Men det har liksom vært... menneskeheten har på sett og vis skapt sine egne guder, da, men med den kristenplatonske guden så var man nærmest liksom for vellykket i å skape en gud. Og så har man liksom tilskrevet da, at meningen var i etterlivet, hvor da kanskje noen hadde et håp om at de kunne være en av Guds utvalgte da, ved å, liksom, å leve stadig mer asketisk. Da. Så dette kristenplatonske idealet, da, det blir også for Nietzsche da, et sånn type livsfientlig ideal etter hvert, som vender seg mot livet selv, for man må være stadig mer from for å kunne være en av Guds utvalgte, altså, i forhold til seksualitet, mat og så videre. Så det blir på en måte noe som vender seg mot livet selv, da, og da oppstår denne nihilismen, da, hvor da problemet er at fordi man har levd så lenge da, med det, på en måte, det kristne verdensbildet, så har man da liksom glemt at Gud var opprinnelig noe man liksom skapte. Da. Altså, man kan argumentere for at liksom Hedda står oppe i denne problematikken, selv om hun kanskje da liksom uttrykker det gjennom denne lengselen etter liksom skjønnhet, og du kan si at de få gangene hvor hun liksom virkelig våkner til liv, da, så er det liksom da snakk om at når det virkelig kanskje skal være en slags duell da, mellom Tesman og Løveborg om denne stillingen for eksempel, eller at når Løveborg er på dette liksom, fyllekalaset, at han da skal liksom ta makten over seg selv. Da. Men hun er på en måte i en liksom vanskelig mellomposisjon, da, for hun er en som både liksom beklager seg over det liksom tarvelige livet, hvor alt er blitt smått, men hun har på en måte ikke lenger liksom dette, denne evnen da, til å liksom selv bli et skapende menneske. I beste fall så ønsker hun liksom at Løveborg skal være et skapende menneske, da, så hun projiserer det over på andre, på disse mennene på en måte. Så det er liksom en slags... Hun er liksom både en sånn kvinneskikkelse som er offer for patriarkatet, men liksom også da for denne nihilismeproblematikken. Da. Når Tesman skal gå og besøke en tante som ligger for døden, og så spør han liksom om konen da, Hedda kan være med, og hun sier bare sånn, alt sykt, ekkelt, ikke sant? Og også når det kommer frem at Løveborg er død, og han har skutt seg selv i underlivet på et bordell, og har vært drita, ikke sant? Alt det, så er det også at han skjøt seg i underlivet, og alt latte og lave kommer og hefter seg med, som hun ikke tåler. Men jeg er veldig mot den der Nietzsche-tolkningen, fordi at det som skjer på slutten er at Løvborgs store manuskript, som kanskje kan forandre verden, som vil gjøre han kjent i verden,
Når Hedda får tak i det, så brenner hun det. Nå skal jeg bare si at Løvborg er gamle kjæresten. Gamle kjæresten. Altså, dette er i ren sjalusi. Ja. For han har skapt dette sammen med en annen kvinne. Det ligger ikke noe... Altså, hvis hun virkelig trodde på noe stort og skjønt, så ligger en mulighet for det store å skjønne i dette verket som hun destruerer i. Så jeg synes at det er et stykke som viser at man ikke blir snill av å lide. I regelen så blir man slem av å lide, og at undertrykkelsen korrumperer den undertrykkede. Og gjør det desto vanskeligere å frigjøre seg. Og det er den undertrykkelsens infame konsekvens. Mm. Jeg skjønner hva du sier, men man kan jo åpne for at, skal jeg si, at Hedda på en måte er en dårlig Nietzsche-leser, da, som bare liksom har hørt dette, kanskje gjenfortalt, eller meg, litt Løvborg. Det kan godt tenke vi. Det blir jo veldig spekulerende. Ja, det er jeg enig i. Så hun lever på en måte et liksom mareritt egentlig, av Nietzsches versjon. Da. Altså, fordi du har jo på en måte da... altså, den evige gjenkomsten av det samme, det er jo da... denne tanten som tror med å komme tilbake hver eneste dag, tante Hussen, med disse tøflene. Så det er på en måte en sånn forferdelig, rett og slett tarvelig på en måte gjenkomsttanke, da, som hun da skal liksom lære seg å elske da, for å overkomme denne lengten etter liksom, noe innsidig. Da. Men da kan man lese det som en kritikk, en Ibsens kritikk av Nietzsche om hvordan det vil gå hvis ganske alminnelige mennesker begynner å ta på alvor. Det er jo interessant. Ok, Nietzsche bør være forbeholdt de virkelige åndshøvningene blant oss. Det er det Ibsen mente å si med Hedda Gabler. Det er jeg veldig glad vi fikk brakt på det rene her. Men hvis vi skal prøve å på en måte syntetisere litt det dere sier, så går det jo også an å tenke at lidelsen gjør deg ikke god, men lidelsen eller disse tilspissede situasjoner viser kanskje at du var ikke så storslagen som du trodde. For muligheten til en storslagen gest og muligheten til en smålig gest, så er det småligheten og sjalusien som vinner da. At det er det, og jeg tenker også at det er, nå har vi snakket om Hedda i den 1800-talskonteksten, men skal vi også tenke på den moderne konteksten, altså det kan vel hende at noen hver har hatt et menneske i livet sitt som er kanskje gammelt, kanskje syk, kanskje fortjener besøk noe veldig, og at du tenker, vi gjør det i morgen. Mm-hmm. Eller, vi drar dit, og så sier vi at vi må gå om en time, eller, ikke sant? Fordi det er litt kjedelig, fordi vi har andre ting vi heller vil gjøre, apropos disse tantene i bakgrunnen og dette. Så det er jo noe med at Hedda også kanskje appellerer til litt sånne onde impulser i oss alle da, eller at det er en sånn ting at du vet veldig godt hva som er det rette å gjøre og hva disse menneskene fortjener fra deg, men du bare gjør det ikke helt likevel, eller du gjør noe helt annet, eller du kanskje til og med skader dem. Ja, og så tror jeg også at liksom, en ting er alle de tingene der, tantene og de liksom, delene der, men jeg tror at det som driver Hedda mye er på en måte litt sånn som du er inne på, altså det er jo på en måte lidelse, altså det er, jeg tror smerten i henne egentlig er enorm, men så er hun både trent sikkert i løpet av livet sitt, og også som et skjold, og på en måte skjule det bak en type fasade da, og det er den som egentlig på en måte nå har spiser henne opp, for det er det eneste hun egentlig står igjen i. Og så kommer det også deisende inn mennesker fra, altså alle disse i det lille miljøet vi møter, de har også vokst opp sammen. De er liksom fra ungdomsgjengen, og nå har de blitt voksne, og nå kniver de om stillinger og om bøker, og har blitt veldig liksom siviliserte og flotte på en måte. Men under så ligger veldig mye av det der gamle gromset da. Og Hedda var jo på ungdomstida den største uten tvil. Og Thea, som vi møter i det stykket her, hun var på en måte ingen. Og Løvborg var et talentfullt menneske, men sleit med rett og slett alkoholen og klarte seg ikke. Og så, når dette stykket begynner, så er det snudd totalt på hodet. Og begge disse menneskene som før var ingenting, de kommer tilbake og har skapt seg et liv, og er i fyr og flamme over et verk, eller verk nummer to, som de er ferdig med å gi ut, og de lever og ånder, i hvert fall Thea opplever jeg, for dette prosjektet. Da. Som på mange måter er noe, kanskje det verste du kan oppleve, hvis du selv står og nærmest gjemmer deg bak gardinen inne i huset ditt, så kommer folk bare deisen inn og forteller hvor modige og vellykkede de er. Så jeg kan, når jeg sitter naturlig nok mye med dette verket, så forstår jeg på en måte mer og mer hvorfor Hedda har behov for å på en eller annen måte skyve på noe, dytte på noe, fordi det blir så trangt og tidligvis også så latterlig. Men kan man si det på den måten at Hedda på en måte var den peneste jenta i klassen, og den mest glamorøse jenta i klassen, hadde kanskje litt tynt hår, men bort fra det. Og det gjør jo at alle er jo veldig opptatt av henne, alle snakker om henne hele tiden, Hedda Gabler, den deilige Hedda Gabler. Men selv om alle er opptatt av henne, så er de jo ikke interessert i henne. Altså måten de er opptatt av henne på,
er jo som et symbol og et trofé, kanskje, som hun jo også sikkert blir litt gal av, da. Ja, jeg har opplevelsen av, og litt sånn som også jeg har vært i samtalen med Ingrid som spiller Hedda, er også at det er en opplevelse at det er veldig få som egentlig ser henne, eller egentlig lytter, men de ser mer hvem hun er på en måte, eller hvem de blir i møte med henne, eller at de skal motbevise overfor henne at nå har jeg blitt noe, du som før holdt meg nede. Og det tror jeg egentlig bare forsterker en slags sånn isolasjon og håpløshet i henne da. At de ser henne kanskje for det hun en gang var, og det er det eneste som er igjen. Men samtidig så er det noe som er interessant der, fordi at kanskje rommet for den som da har vært liksom den flotteste jenta, ikke sant, suveren og hun som red, med den sorte kjolen og fjær på hatten, på generalens hest, ikke sant, pistoler og så videre. Men sender barndomsvenninnen, som hun selv, men som har et flott kruset hår. Ja. Hun kommer da, men det viser seg at hun da har jo gått fra mannen sin for å være sammen med Eilif Løvborg, ikke sant? Og når Hedda får høre det, ikke sant, så sier hun sånn, hæ, hva tror du folk vil si? Altså, så, kanskje det der å være generalens datter kan gjøre det enda mer ufri, at hva folk vil si, hva folk mener, mens hun som kommer fra annerledes kår, og når da Eilif Løvborg tar livet av seg etterpå, så sier jo Hedda da, endelig en som turte å gjøre noe etter sitt eget sinn, som hun jo selv ikke tør, men Thea har turt det. Så det er jo, hun har masse selvforakt for at hun ikke tør å leve opp til sine egne indre standarder på, eller alt det som vekker eventyrlysten, ikke sant? Fordi Eilif Løvborg sitter når de var ungdomskjærester og forteller om natter, fyllende netter og bordeller og sånn. Og hun kjenner en enorm dragning og eventyrlyst mot det. Men så er det, hva vil folk si? Mm. Og det er jo forferdelig, det er selvfengselet da. Mm. Mm. Men er det ikke også litt fordi at Hedda egentlig prøver på noe vanskeligere da? Altså, som hun Thea, hun har jo på en måte hele tiden, skal liksom bygge opp under disse mennene. Hun har på en måte revitalisert Eilif Løvborg, og nå så kan man jo dikte videre på stykket at liksom, nå blir hun og Jørgen Tessmann liksom et par, eller noen som liksom, en slags, hun blir en slags sekretær da. Ja. Mens jeg tror Hedda føler seg på et høyere erkjennelsesnivå. Hun føler at hun er gjennomskua på en måte, en del av det, og tantenes prosjekter også. Så hun føler jo bare sånn gjennomgående forakt for disse kvinneskikkelsene, også litt som misunnelse, fordi hun da ikke klarer på en måte sitt mer selvstendighetsprosjekt, da, eller våger. Eller, ja. Ja, det er jeg enig i. Det er godt sett altså, at hun vil aldri liksom... Det passer jo godt med et nietzscheansk begrep som kalles for ressentiment, altså på en måte at du både har liksom en sånn følelse av... at du har liksom en slags at du gjennomskuer noe, men også da en slags liksom forakt da, for de som ikke lever etter dette. Eller ja. Men faren med det er at hvis du føler at du gjennomskuer det rundt deg, så er det jo veldig vanskelig å være pragmatisk. Ja. Altså nei, du skal gjøre noe, men det skal være storslagen, det skal være vakkert, ikke sant? Men de fleste, du begynner kanskje ikke alltid på det storslagen og det, ikke sant? Altså det å se muligheten i verden som den er da, med de normene og lovene som styrer den, krever jo kanskje en litt annen tilnærming, hvis det skal gå bra. Men jeg tenker på en måte litt etter sier at det er også noe med den ideen man har om seg selv, og den man faktisk er da. Ikke sant? At man er ung, og man kan tenke, åh, kanskje jeg skal gjøre det, kanskje jeg skal gjøre det, kanskje når jeg møter den personen jeg slår meg sammen med, og så videre, hvis jeg ikke liker dette, jeg har alltid tenkt at det kunne vært morsomt å prøve det. Og så merker man kanskje ikke at de dørene glir igjen en etter en da. Ettersom livet går, og man faktisk tar valg som er vanskelig å reversere. Helt til det plutselig kommer noen som har gjort det du, ikke sant? Som har levd det, altså som har blitt det teoretiske jeg da. Og er det ikke litt det som skjer med Hedda og kanskje Thea til en viss grad? Altså at Hedda har kunnet gå rundt og ha denne tanken om at hun selv er mer storslagen da, enn sine omgivelser. Helt til man blir konfrontert med det at det er faktisk mulig å bli friere, ikke sant? Og gjøre noe, og at hun faktisk ikke har gjort det. Jeg opplever i hvert fall at Ibsen veldig sterkt foreslår at det er fullt mulig, altså at han vil ha frem at Hedda er ikke bare fanget i en konvensjon eller av et samfunn. Det er mulig å gå. Altså, Thea kommer på en måte deisen inn og sier «Jeg bare dro, jeg fulgte bare liksom, min lidenskap. Hva vil folk si? De får bare si hva de vil». Altså, det er jo det er veldig tydelig at alle disse tingene er noe Hedda... Det er en høy terskel for Hedda å i hele tatt vurdere disse tingene. Altså, man går ikke bare ut og liksom, fri seg fra de der konvensjonene. De er på en måte satt, og de har hun nok også vokst opp i mye større grad enn Thea, fordi hun også har en sånn type... forventning, eller ja, hun er noe storslått, som sier på den hesten, alle husker henne, hun var noe høyere enn oss alle andre.
Og jeg tror at, eller liksom måten det er tegnet opp på da, foreslår jo også at det er et eget valg, eller det er valg Hedda tar. Hun er ikke liksom låst på en måte at hun er ufri og i et fengsel, bokstavlig talt. Hun kan gjøre ting, og de valgene hun tar er jo hovedsakelig destruktive. Og de er destruktive, og noe som vi må innom, nå har vi jo snakket om det, hva Hedda føler og hva hun tenker og hvordan hun ser på sitt eget liv og sine omgivelser. Men det er jo ikke å komme bort fra at Hedda er en ganske ubehagelig person. Og det er jo alltid en følelse jeg også får når jeg leser dette veldig, veldig flotte stykket. Det skaper en sånn ordentlig sånn uhygge egentlig, sånn psykologisk uhygge, for hun er jo en manipulator. Hun er ofte slem. Og jeg synes jo dette også er interessant fordi altså, manipulatoren er jo en sånn gjennomgangsskikkelse i litteraturen, i filmen, ikke minst i popkulturen, ikke sant? Hvor vi har House of Cards og alle disse store fortellingene som har en manipulator, nesten sånn psykopater i sentrum. Men der fremstår de alltid litt sånn som den andre. Det er litt sånn som de som lager disse fortellingene sier, og se på dere skamløse, grenseløse menneskene som er smarte, men som ikke har moral. Se hva de gjør. Og det er liksom underforstått at det er ikke sånn vi i publikum ville handlet. Men du kan si at innbyr Hedda Gabler til empati med manipulatoren. Da. Til å tenke at manipulatoren er som oss, og til å lure på hva er det i menneskers liv som kan få noen til å bli såpass slem da, som hun jo er. Ja, og hvor mye liksom, manipulasjon har vi alle i oss på et eller annet plan, da? Og hva gjør vi når vi er presset til det ytterste? I løpet av et døgn så skjer liksom de villeste ting, og det tror jeg vi også av og til glemmer når vi leser Hedda Gabler. Det er tidsrammen, rett og slett, at det foregår på utrolig kort tid. Så vi blir jo egentlig bare kjent med henne i det lille liksom, halvannet døgnet, som er kanskje det verste i hele hennes liv. Så det er liksom en sånn, jeg opplever ikke at hun nødvendigvis er en, hun har nok mange triks og er vant til å sno seg omkring og er litt oppe der. Men jeg opplever at det er også en slags desperasjon som på en måte driver disse mer manipulative handlingene da, og en feighet på et eller annet plan. Det er jo et par uløste spørsmål som man tenker, altså men dette er, det er jo dramas forse på en måte, også som en dramatiker da, altså at det foregår i nåtid. Så det er litt underlig at hun i det hele tatt gifter seg med Jørgen Tesman. Det skjønner jeg ikke noe av. Altså, hvorfor gjør hun det? Hun har hatt masse friere, og han er en dust og en tørrpinn som er glad i tøfler. Og det får vi ikke egentlig svar på. Hun er bare satt der. Og så er det også det at hun er så økonomisk avhengig. Har hun ikke arvet noen penger etter sin far? Men fordi dette foregår i nåtid, så er ikke Ibsen så dum at han lar noen si sånn, men husker dere den gangen da general Gabler tapte alltid poker på, ikke sant, som kunne forklart det da. Men det må jo ligge noen ting der til grunn. Men ellers så tenker jeg på at i forhold til det dere snakker om nå, at hun er slem og ubehagelig, det er hun virkelig. Men jeg tenker også at hvis det skulle være en mulighet, som jeg også tenker at Ibsen prøver antageligvis å si, så er det mange ting vi ikke kan, som er helt generelt, at det er mange, mange ting vi ikke kan forandre rundt oss i liv og verden. Men vi kan forandre vår holdning til det. Og det er jo selvrefleksjon noe av det første du må ha da. Hva driver meg nå? Og det har jo ikke Hedda, som vi får vite om, altså at hvis hun hadde spurt seg selv, hva driver meg nå? Hvorfor er disse tantene så uhyre irriterte? Hvorfor vil jeg brenne dette? Altså, ikke sant? Og den selvrefleksjonen ville kunne være begynnelsen på en holdningsendring til nettopp det å ikke måtte være storslagen, men kunne ha glede av noe som ikke er mindre storslagen. Da. Ja. Kan jeg skyte inn et Ibsen-sitat som jeg kom over, som jeg synes er passende til deg nå? Han skrev nemlig at kvinnene har ingen innflytelse på de yttre statsanliggender, derfor vil de ha innflytelse på sjelene i stedet. Da. Så det kan jo også tenkes at Ibsen også skrev Hedda som på en måte en litt sånn der, nesten litt sånn demonisk frykt, da, for at, liksom, at de, ja, deres samfunnsmessige, på en måte, de hinderne som lå der, kunne risikere å skape sånne demoniske overklasse kvinner da, også, ja. I dette her. De burde frigjøre seg for at de ikke skal bli demoniske. Ja, på sett og vis. Og så har du også, i dag også leser jeg en artikkel om litt sånn synet på, vi skal vel røpe slutten også. Jeg tror ikke det er en, hvis vi sier spoiler alert nå. Så da må alle gå i så fall nå, hvis ikke de vil høre slutten. Kan de mute lyden eller holde seg rørende? Nei, for det er jo også en tematikk her, dette med selvmordstematikken, så klart, ikke sant? Det er jo, hun...
hun skyter seg i tinningen til slutt. Da. Men jeg leste en artikkel i dag da, om synet på selvmord på 1800-tallet. Liksom som forberedelse til det her. Og da var det en sånn der, gryende bekymring da, for at, at liksom moderniteten og det at man skulle bli mer og mer liksom løsrevet fra det liksom hverdagslige liv og slekters gang og sånne ting, da ville øke selvmordshyppigheten, ikke minst i byene. Først og fremst blant mennene, fordi man tenkte at kvinnene tross alt hadde i oppgave å føde barn og styre i familien, så de var liksom da på en måte sånn kjønnsmessig mer forbundet da, til på en måte det naturlige livet, mens mennene da ble mer og mer sånn at de liksom var retningsløse. Da. Så det er jo også en sånn problematikk her med Hedda, da, at hun er, Ibsen skrev vel også det i notatene, altså på en måte en sånn type overklasseminne som ikke da er edelig til å få barnet, eller liksom det er denne sånn tematikken, om det også lå en slags sånn frykt i samtiden for dette her, da, at denne selvmordsproblematikken også da ville melde seg hos flere og flere kvinner etter hvert, etter hvert som de ikke fikk barn. Da. Så du har jo, ja. Men det er interessant denne kjønnede dimensjonen som du trekker inn der, for Vigdis, du har jo skrevet da en roman, Henrik Falk, som er direkte inspirert av Hedda Gabler, en slags nesten parafras over Hedda Gabler, hvis det, du synes det er riktig å si. Men den som da er Hedda-skikkelsen, det er jo rett og slett en mann. Hvorfor vil du gjøre det? Hvorfor vil du ha... Ja, men det er jo fordi at, apropos selvmord, så er det jo menn, unge menn som topper selvmordsstatistikkene i dag. Og utviklingen siden dette stykket ble skrevet i 1855, så er det jo menn, unge menn, som nok føler mer dette på av og til tvunget i forhold til fedrene, og særlig for besteforeldregenerasjonen, tvunget inn en feminin sfære, hvor de må gå med barnevogner og vugge og bøye og skifte bleier, og veldig mye av det som mannligheten bestod av før, det er de ikke avskåret fra, men de er tvunget, noen kan nok føle at de er tvunget, og også kommer til kort i forhold til en feminin sfære, slik at det er jo menn, unge menn som har utfordringer i dag, da. Men jeg bare nevner noe som jeg så på, en utstilling om feministisk kunst fra 70-årene på Henny Jonstad Kunstsenter, så var det en video som het Kjøkkenredskaper. Så hadde en sånn kvinne som så ut som en sånn hemmafru med krøller og forkle og sånn, og så sto det eggdeler, og så gjorde hun sånn. Og så var det gaffel. Og så var det øse. Og så var det kniv. Ikke sant? Og den perspektivendringen da, som man får plutselig på såkalt uskyldige redskaper, hvor du forstår at den kniven kan da enten rettes utover eller mot seg selv. Ikke sant? Altså, og der tror jeg at selvforakt og det å føle seg inneklemt og uten muligheter, det kan jo Hedda dele med de unge mennene i dag som tar livet av seg. Mm. Mm. Og som opplever at de klassiske maskuline veiene er ikke lenger veien til det respektable livet på den måten som det en gang var, kanskje? Eller det? Nei, i hvert fall så tror jeg da må du bli, hva heter han der, da må du starte liksom Facebook eller bli altså, røkke eller noe sånt. Noe. Men den der, det å være en sjømann eller en skogsarbeider og sånn, er kanskje ikke vårt moderne, veldig pengefokuserte samfunn. Kanskje ikke liksom drømmejobben, jeg vet ikke. Mm. Jeg må protestere litt mot Vigdis sin teori der, for jeg tror ikke det er grunnlag for å si at det er småbarnspappaene som tar livet av seg i dag. Altså hvis du ser på selvmordsstatistikken, jeg tror heller det er både de eldre mennene og mennene som står utenfor. Og, altså bare sånn, ja. Men det er jeg enig, jeg tenkte mer på at framtidsutsiktene da. Ja, det er jo på en måte en interessant, men du kunne oppleve som litt vel reaksjonært på en måte da. Men, altså, men min helt klarer jo ikke det. Han prøver å kjøre seg ihjel, men det ligger ikke foran, så han dropper det. Men apropos romanen din, Vigdis, fordi både der og i andre romaner du har skrevet, så går du jo inn på friksjonsfylte møter mellom folk fra ulike sosiale klasser. Altså de litt sånn møter der det ligger noe litt sånn anspent i luften, fordi man har ulik smak, man har ulike vaner, man ser på en gjenstand og ser forskjellige ting da, i den gjenstanden. Så hva sier Hedda Gabler for deg da, om det å være tvunget til å leve tett på folk der, som man føler er fundamentalt fremmed for en selv, da, som man, hvis man kan si det på den måten, som har en annen bakgrunn, har andre normer? Nei, jeg tror at det kan være ganske krevende. På den andre siden så er det jo slik at
man har veldig, veldig mye å lære av hverandre. Og apropos da, jeg var jo flere år sammen med en bilselger fra Skien. Fantastisk hyggelig år. Og for Ibsens fødeby for øvrig, men han visste jo ikke hvem Ibsen var selvfølgelig, hadde ikke lest en bok i hele sitt liv. Men et meget interessant menneske, kjempedyktig som far om, og sånn. Og han hadde en replikk. Jeg som er opptatt av språk, ikke sant? Og når jeg ble villig til å fortelle han da om et dukkehjem og Nora og sånn, ikke sant? For å inspirere han, fortelle han om Ibsen da. Og han hadde vært sammen, denne mannen hadde selvfølgelig vært sammen, han var en kjekkass, han hadde vært sammen 1000 damer, den forrige het Linda eller noe sånt. Og så husker jeg at han, sånn at jeg skulle fortelle om Nora som går og sier at liksom, for det er jeg, søker det vidunderlige. Så svarer han, ja, det var Linda sa da dro også. Og det viser, men da fikk han litt respekt for Ibsen. Altså, så. Men jeg, bare en annen ting som han sa, bilselgeren sa. Og dette var før jeg hadde fortalt. Nei, før Arv og Miljø og sånn. Nå er jeg litt på siden her, men jeg må bare fortelle for hans replikks skyld. Når jeg fortalte han om min familie, så sier bilselgeren. Og det høres ut som de har krasjet, og så har de skrevet skademelding hver for seg. Men når du da skriver din Hedda Gabler-parafrase, og du lar der da din hovedperson ha bakgrunn fra en rederfamilie, han kommer inn i familien som eier den lokale bensinstasjonen, hva ville du få frem da? Altså, hvorfor var dette fruktbart for deg å skrive om møtene? Nei, men det handler jo om dette selvbildet, og det å være vant til å omgås kultur, og så kommer han i dette lille huset, hvor det er liksom sånn... Ja, altså hvor alt er på en måte latterlig og lavt i hans øyne, for å bruke ordene som Hedda bruker. Nei, men det blir jo litt vanskelig. Jeg må jo sette han i veldig økonomisk forlegenhet for at han skal være der. For i dag så er det jo nesten bare økonomi som kan gjøre at du kan bli forhold, hvis de er en dårlige. Så jeg må jo lage for at han ikke bare skal gå ut derfra. Men igjen, som i forhold til Hedda, som tar livet av seg, den siste oppsetningen jeg så, så skjøt hun seg i magen, for hun er jo gravid. Altså. Og det, sånn at det ble et dobbelt selvmord, og det kan man jo, det også var liksom kraftfullt, men da kan man jo også tenke seg at når du får barn, og særlig på den tiden, så blir du mer låst. Selv om Thea også har reist fra barna, men de er jo større da, så er det noe med at det da blir den der... noe mer låst enn det å få barn på den tiden til mann og til rollen, det snevrer seg ytterligere inn da. Men sånn sett, jeg tenker jo dette med at pistolen som sådan er interessant som symbol da. Fordi dette er jo gjenstander, altså for det første er det jo en tung sånn frempek mot at, altså ikke sant, det gamle at kommer en pistol frem på et eller annet punkt i drama, så vil den bli avfyrt før stikket over. Men også dette med at det er gjenstander som tilhører en helt annen arena enn der de nå befinner seg. Fordi nå er på en måte disse pistolene som er drapsvåpen, er plassert i disse små salongene der man går rundt og snakker om tøfler. Og akademiske stillinger og villaer man har kjøpt. Så det er et eller annet med at pistolene er på feil sted. Litt på samme måte som Hedda føler at hun er. At de også skal brukes til noe som er mer eksistensielt, da, rett og slett, egentlig. Jeg tenkte også på at de kanskje også indikerer at hun overtar sin far, generalens interesser. Altså fordi hun har jo på en måte, det er jo dette bildet at de rir. Hun har på seg kjole og fjær i hatten helt tidlig. Og så er det snakk om at hun skal få en ridehest, og så, nei, det er ikke snakk om noen ridehest likevel, fordi de økonomiske realitetene innhenter de, så hun må moderere seg, da. Og da er det bare pistolene hun har igjen, da. Og da er det akkurat som at hun, at om det også sier noe om på en måte hennes, at hun liksom har da levd gjennom denne generalen, og på en måte overtatt noen sånne militære interesser, på en måte, men hun har ikke liksom utviklet det selv, og så blir på en måte det også da, tragisk nok hennes endelik, da, disse pistolene. Men man kan også forestille seg at det er, altså om man tenker sånn generalen, det er jo også hennes far. Altså det er, jeg har inntrykk av at det var på en måte de to da, vi hører ikke noe om noen mor. Og man kan jo lett tenke seg at en general er bare en sånn kald, liksom streng far, men det vet vi jo ikke. Så jeg opplever også at hun på en eller annen måte henter fram disse pistolene, fordi det også er på en litt sånn eksentrisk måte, det er noen gode minner hun knytter til nettopp de der pistolene, og til kanskje hun liksom skjøt med sin far, og at det liksom finnes en sånn, på samme måte som vi tar opp et fotoalbum, eller
noen gamle liksom, klær, så er det det som på en måte er det hun kan vende seg til da. Når hun nå står i, som vi også må huske, at hun har ikke noe hjem. Hun står for første dagen i et helt nytt sted. Og det lukter i, der, sier hun, det lukter avdødt etter de som bodde der før. Altså hun står på en måte i et helt fremmed rom, og hun er gravid. Og liksom, hun har ikke noe far, ikke noe mor, ikke noe venner. Altså, det er en sånn enormt påkjennende situasjon å være i, med enormt mange omstendigheter, samtidig som hun da skal liksom, navigere seg med alle disse menneskene som kommer inn og ut. Da. Så jeg opplever liksom, de pistolene blir nesten på en eller annen måte også en slags sånn trøst eller et eller annet sted å søke seg litt til. Da. Og så utvikler det seg selvfølgelig på en mye mer brutal måte. Jeg tror også det er med den det at hun liksom skal nå bli mor, at hun, liksom, hun bærer noe helt sånn fremmed inni seg. Altså, og det lar seg ikke stoppe. Altså, det vil skje. Det er liksom brudd på all illusjon. Liksom, nå er det naturen som er i gang her. Det tror jeg også er et, for henne da, et, ja, virkelig ut, et utenkelig mareritt nærmest. Og så er det ikke helt fremmed heller. Det er Tessmann. Ja. Men du kan jo si at det er dette eksistensielle, hun er fryktelig alene, som hun absolutt er. Men det er jo også noe med at hun, altså dette er jo også en satire over småborgerligheten, som får stemme gjennom Hedda i stor grad, at hun er jo også omgitt av prosjekter som hun ikke respekterer. Mm. Altså det med at disse småborgerlige anstrengelsene for litt sånn mindre typer status, som fremstår som latterlig da, i hennes øyne, og da blir det jo fryktelig vanskelig bare å omgås folk, hvis det de snakker om i stor glød, og det de vil, og det de investerer så mye i, det er noe du bare tenker er for smått da, og for dumt og ikke anstrengelsen verdt, på en måte. Ja, fordi en parterapeut vil jo hele tiden da snakke om at det er viktig å ha respekt for hverandre, det er liksom en slags det er liksom grunnstenen i et sunt forhold da, og det virker jo bare som hun føler forakt for på en måte Jørgen sine, altså sitt doktorgradsarbeid om denne husfliden i middelalderen, og det er vel liksom også legger vel ikke opp til at publikum skal respektere det sånn, eller sånn og disse utklippene hans på en måte, og liksom stadig bøker og fagtidsskrifter da. Så det er jo ja. Jeg bare lurte på en ting, hvis vi bare kjapt tilbake til de pistolene. En ting jeg slo meg der, at jeg husker i hvert fall når jeg ble opptatt av det, så var det, og jeg har sett veldig mange sånne teaterplakater og filmplakater og sånn, så er det alltid ofte sånn Hedda Gabler som står og sikter på oss med pistoler. Det virker ikke som dere har valgt det som sånn bilde for stykket da. Nei. Men jeg har lurt litt på om det har ødelagt Hedda Gabler litt for meg, og gjort henne litt mer til en sånn type femme fatale-aktig skikkelse som ofte vil spille på sin egen seksualitet, og på en måte hvor det er litt sånn sensasjonalistisk, altså at det på en måte er, oi, så spennende med en kvinne som kan være slem, eller på en måte være manipulerende da. Men det også har vært med på å forflate veldig figuren da, i populærkulturen. Fordi hun er jo også feig, hun er også på en måte skjør, man får mye mer sympati med henne hvis man leser stykket virkelig, men på en måte at, ja, kanskje det har gått litt inn i nesten sånn ikografien om Hedda Gabler, altså på en måte en litt sånn der manipulativ hunddjevel som fyker rundt disse pistolene. Så tror jeg hennes siste replikk i stykket, nesten helt siste replikk, er hvor hun spør da, hvor Jørgen Tessmann og denne Thea sitter og skal liksom på en måte rekonstruere dette manuskriptet. Og er det ingenting dere kan bruke meg til? Nei, bare gå. Bare. Det er det siste. Og det er jo forferdelig sårt da. Ikke sant? Du var så vidt innom den, hva en parterapeut ville sagt, men hva ville du sagt, Hedda, hvis hun kom og trengte terapi? Nei, jeg tror. Jeg tror jeg trenger å snakke med noen. Hva ville du? Faktisk har dette vært en sånn liten diskusjon da, i Tidsskrift for Norsk Psykologforening, for det var professor Emerita Ellen Hartmann skrev en artikkel om den gåtefulle Hedda Gabler, da, som var mer en sånn psykologisk utforsking av dette med manglende mor, og hvordan ja, det kan gi en sånn type sårbarhet i livet. Da. Og da var det en psykiater, Jon Morgan Stokkeland, som skrev et svar, da, hvor han hadde et sånt tankeeksperiment. Altså, la oss se at Hedda levde i dag og gikk i terapi til Ellen Hartmann. Ville det på en måte hjulpet Hedda? Da? Og da sier han liksom sånn, kanskje ikke. Kanskje er det noe mer under her også, som har med dette med, ikke nødvendigvis Nietzsche, men noe mer filosofisk eller sånne ting å gjøre. Da. Så jeg vet ikke om det er så lett å se for oss at hun kan reddes, men hvis jeg skulle vært hennes terapeut, nå driver jeg ikke med terapi i jobben min, da, så ville jeg kanskje valgt, anbefalt en mer sånn type eksistensiell psykoterapi, siden hun på en måte er opptatt av dette med mening og vil gjenreise en type skjønnhet. Da. Men forsøker kanskje liksom å overvise noe om at selv om kanskje livet på sett og vis
er meningsløst, så kan det likevel finnes mening i livet. Da. Og kanskje det beste liksom, virkemidlet mot deg er liksom, da, å engasjere seg i ting. At du må få noen sine egne prosjekter, på sett og vis. Selv om det er veldig lett å bare si. Da. Men man, hvis man kan tenke seg på en måte en slags sånn gradvis... og at du må kanskje få en litt vekk fra den der fatalistiske tankegangen om at livet er liksom så stygt, på en måte at det er ikke skjønnhet i dette livet. Det er på en måte den siste skjønne handlingen du kan gjøre er da å ta livet sitt, på en måte. Altså liksom, ja, at det må være starte noe sånt da. Eller så tror jeg det lett blir komisk hvis man ser for seg hun og Jørgen i parterapi. Vi skal klemme hverandre i 6 sekunder for å stimulere oksytocin. Ja, det vil være gøy. Da var man fort over i komedien. Ja. Jeg har noen ganger når jeg snakker med noen, kanskje særlig kamerater, så har jeg inntrykk av at de identifiserer seg litt med Eilert Løvborg i stykket. Altså, kanskje hvis du er litt ung mann, akademisk anlagt, at det er et eller annet ved den skikkelsen som appellerer til en del mannlige tilskuere. Og Hedda og Eilert, de har på en måte hatt et langt liv i hverandres fantasi. Der de har mange intense tanker om den andre, men hvor det har vært, altså, det har vært noe som var et slags voldtektsforsøk, en slags forførelse, litt sånn tvetydig seksuell situasjon som har vært... nærmeste de noen gang har kommet hverandre. Men hva er på en måte altså Heddas bilde av Eilert og forholdet mellom det og hvem Eilert er? Og hva sier det liksom også om hvordan sånne forhold eller relasjoner kan spøke liksom i underbevisstheten og være med deg gjennom mange år eller et helt liv? Da? Mm. Evig eiskunde tapte. Ja. Det du ikke fikk, det spøker veldig ofte, ikke sant? Men det er jo noe med at Hedda åpenbart tenker at han er en potensiell liksom, farkost for dette storslagene da, som hun lengter etter, at han har noe som kan romme det. Da. Og dette vinløv i håret som hun ser for seg at han kommer med. Ikke sant? Altså, det er noen voldsomme sånne bilder hun har for sitt indre blikk av Eilert, som aldri manifesterer seg helt i virkeligheten. Da. Ja, man kan få inntrykk av at hun da, liksom som du nevnte, Vigdis, med liksom den ungdomstiden, hvor de satt der, hun var jo på en måte, sikkert oppført seg veldig, og det kom liksom denne ville, Eilert Løvborg fortalte om alle disse eventyrene, så var det på en måte å leve gjennom han. Og det kan tenkes at det kanskje var noe av det mest spennende, også seksuelt, for Hedda i livet sitt, at det var noe sånn der voldsomt, som har betydd enormt mye for henne i løpet av liksom, livet. Så Eilert han har jo vært gjennom en reise med å liksom, falt til grunne, blitt liksom, latterliggjort. Han har ingen reist 2 år på landet, kommet seg med hjelp av Thea, kommer tilbake, og har gitt ut et verk som på en måte bare blir sånn der, det er det største, de er jo genier, og han liksom, blir kastet liksom, opp i lufta fordi han er så bra. Så er det... Så på en måte ser også Hedda, han har kommet langt, men hun forbinder han med den der lille, eller det som de hadde med de vinløvene for eksempel, tror jeg var sånn, det var så viktig for henne. Og for han så tror jeg ikke det var så viktig lenger, for han har gjort så mye siden. Mens hun har vært litt sånn, for å si sånn enkelt, støkk på en måte i ungdomstida på en måte da. Og så har hun levd gjennom han da, og så velger hun nå egentlig å prøve å leve gjennom han igjen da, på en mye mørkere måte som voksen. Tror jeg. Litt sånn disse mennene, jeg har en litt sånn tanke, jeg vet ikke om det er for, kanskje litt for enkelt tanke, jeg vet ikke, men at det går an å tenke at disse tre mennene, da, altså Jørgen Tesman, assessor Brack og Eilert Løvborg, at de på en måte, alle tre representerer tre ulike sider av Hedda selv. For at Jørgen, selv om hun jo på ingen måte føler seg så nær ham, men han har jo dette propre og småborgerlige som jo også er en del av Hedda selv. Mens Eilert er det romantiske, men også selvsaboterende, og det også har jo Hedda. Og at assessor Brack har det manipulative, og at den som skjønner det liksom spydige underteksten i ting, det er jo bare han som fanger opp. Har det noe for seg? Ja, en ting som slo meg veldig, vi har ikke snakket så mye om assessor Brack til nå. Da, jeg liker assessor Brack. Ja, når jeg leste det igjen, så slo det meg at de gangene hvor vi får egentlig vite noe om hvordan Hedda egentlig har det, eller hun betror seg, så er det jo til assessor Brack. Og det er vel, tenker jeg, veldig sånn skarpt av Ibsen, da, fordi kanskje fordi assessor Brack er jo en kynisk jævel, han er liksom en slu og egentlig ganske guffen fyr, men kanskje nettopp derfor også så er han lett å betro seg til, altså hun trenger liksom ikke å på en måte pynte på ting, han har ikke noen illusioner om at mennesker er gode på sett og vis, da. Så det er liksom en slags sånn, de har liksom en sånn type skjebnefellesskap der også, kanskje, tenker jeg. Ja, altså jeg, som sagt, jeg er interessert i assessor Brack, jeg synes at dialogen mellom ham og Hedda er noe av det
kuleste i stykket, fordi de så lett fanger opp hverandres undertekst. Mm. Altså, de kan bare, altså, de har, selv om hun har den romantiske siden, han er vel mye renere kyniker, men det er det at der er den veldig sånn, du trenger bare å legge opp et lite hint, og begge to skjønner at den andre skjønner akkurat hva, hva som menes. Og så er det jo også et sånt paradoks i det at Hedda sier at det hun ønsker seg er makt over et annet menneske. Den som ender opp med makt over et annet menneske, det er jo Assessor Brack, som har makt over henne. Så de er på en måte nesten som om de er en sånn vippehuske. Gjennom. Det, og det er kanskje litt bare viktig å påpeke at denne Brack, han får jo, fordi han er den som vet at Hedda, den pistolen som Eilert Løvborg skyter seg med, er Heddas pistol. Mm. Dette vet han. Og da kan det bli rettsak, da kan det bli skandale, da kan det bli politiavhør. Alt det som ville være forferdelig for Hedda. Dermed får han, han har jo prøvd å invitere seg inn som i en trekant. Ganske, ganske friskt da, på Ibsens tid, men det er helt direkte. Står i teksten. Jeg vil være husven, jeg vil være, ikke sant, ja, du vil være eneste hane i kurven, liksom. Ja, du kan ha det gøy med meg, liksom. Vi, han, Jørgen, de er jo enige om at Jørgen er en dust. Og så får han makt over henne, for han kan sitter med den informasjonen. Og dermed så sier hun altså mot slutten, ufri altså, i din makt. Ja, ja, jeg skal ikke misbruke den. Ikke sant? Så det er jo veldig, altså, så det er, det er noe, en reell, det er ikke bare indre, det er en reell trussel hun er i. Mm. Helt klart, og som også er knyttet opp mot selve selvmordet. Ja. Altså at det skjer, man kan lett kanskje tenke at det selvmordet ligger der og liksom vaker, men det kjennes ut som det også er så tilspisset til slutt, at det blir den liksom i affekt av å vite at hun ikke bare er ufri i hans makt, men hun kommer også til å bli skandalen som hun har fryktet. Hun vil bli latterliggjort av alle, samtidig som hun nå er ufri på alle måter, og da sier hun aldri. Men det som er altså at det slutter med dette selvmordet, altså på en måte så føles det jo narrativt sett så føles jo nesten uunngåelig. Fra pistolen plasseres der, det er snakk om selvmord, det er hennes romantisering av selvmord, det føles jo som stykket egentlig styrter av gårde mot det selvmordet. Men så likevel så kan man jo ha følelsen at det er liksom dominobrikkene som faller sånn, så plutselig sto hun der og var fanget og valgte den utveien. Så om dette selvmordet nesten var uunngåelig eller ikke, går det an å kanskje på et eller annet ubevisst plan, altså at det ligger der og på en eller annen måte spøker uten at man er klar over det. At det, liksom, det ligger der fremme, kanskje også for Hedda, men hun, jeg tror ikke hun bevisst tenker det, for jeg opplever at hun kjenner en, når hun tror i det øyeblikket når Brack kommer inn og forteller i siste akt at nå har Løvborg skutt seg selv, han har utført det som Hedda ba han om å gjøre, så kjenner hun en slags forløsning. Dette er noe stort, dette er en modig handling, det gir henne håp. Så jeg opplever at hun får liksom etter så lenge i noe håpløst, så kommer det sånn her lyn av liksom håp og storhet, og det finnes noe i denne verden det er verdt å kjempe for, og det hører jeg at det er ganske skrudd på mange måter, for det er jo snakk om et selvmord, så vi er ikke inne i noe sånn helt etisk. Ja. Men allikevel, hun kjenner en forløsning der, så jeg opplever at det liksom utfordrer den ideen om at hun egentlig har planer om å ta sitt eget liv. Men at det heller da blir en slags sånn at alt er så presset, og så kommer Brack og lanserer at det lille håpet du hadde der, det stemmer ikke overhovedet. Nei, og også fordi at har han drept seg? Med min pistol? Var det i tinningen? Nei, i brystet. Ja, brystet er også bra, sier hun. Men når det da kommer fram at han på bordellen har skutt seg ved en tilfeldighet der i underlivet, så er det den som skal gjenopprette den eller annen form for storhet da, om å gjøre det, og i tinningen. Så er det jo, så er det henne også da, eller altså den, i hennes forskrudde verden da, og i den fangede situasjonen, så blir det noe som er litt stort framfor alt det lille latterlige lave som hun vet ligger foran henne. Jeg oppfatter det nesten mer som et sånn, nesten sånn statement fra Ibsen, om at, liksom, litt sånn at tragedien er ikke mulig lenger. Altså fordi hun tar dette selvmordet, men det blir bare det måte får ingenting å si. Og det er et stykke bare munner ut i måte, Assessor Brack sier at sånn gjør man det bare ikke. Ja. Så det er på en måte bare altså, en slags sånn, endelig sementering av på en måte, dette småborgerlige. Altså på en måte at denne storheten eller skjønnheten hun drømmer om, den er ikke lenger mulig å oppnå, heller ikke med på en måte, dette
offre til en slags gudestatus, altså bare liksom munner det, altså liksom sånn. Ja. Sånn en metadrama, mer enn at det er så veldig kanskje psykologisk realistisk eller sånt. Ja, det slutter faktisk ikke med skuddet, det slutter med den litt småborgerlige fortørnen. Ja, litt over sånn, at noen forstyrrer oss arbeidet inni seg. Sånn gjør man ikke. Jeg vet ikke helt om vi får til å avslutte denne samtalen med en sånn, men jeg tenker at vi kan prøve å sette et litt sånn forsiktig punktum, eller tre prikker her. Og så skal jeg bare egentlig takke mitt eminente panel. Og så tror jeg kanskje det er noen som ønsker å legge en liten hale på. Så vær så god, hva er da din versjon av slik gjør man da bare ikke? Nei, sånn du, altså, nei. Men jeg kan jo trøste meg at det var sterkt mislykt når det kom, det stykket. Ja. Og så har det på en måte vært ganske mange mislykte, eller sterkt mislykte tolkninger opp igjennom rundt om i verden. Det gir jo på en måte en slags nysgjerrighet, i hvert fall hos meg. Hva får vi nå? Altså, teksten finnes, men det gjøres tolkninger. Det var veldig artig å høre på her, for jeg gleder meg enda mer til å se det som publikummer. Så det var egentlig bare det å si, at et helt vanlig menneske er en helt vanlig karakter hos Ibsen. Så ting skjer. Men takk for at dere fulgte med på skjerm og i virkeligheten. Eller skjerm er jo også en virkelighet, da. Men, ja. Så neste gang så ses vi.